Da slår vi opp på side 52. Det er et eksempel som dreier seg om med pasienter som tema, kombinatorikk, telling og uniform sannsynlighetsmodell. Og eksperimentet er at vi har 9 pasienter. Her nå, vi ser på eksperiment. Eksperiment, vi har altså 9 pasienter. Vi har da 4 menn. Skriver det kort på tavla, altså. 4 Emma, og vi har 5 K-er. 5 kvinner. Og da nummererer vi mennene 1, 2, 3, 4, og vi nummererer kvinnene 1, 2, 3, 4, 5. Vi gjør da følgende eksperiment. Det er å trekke 3 tilfeldige pasienter fra de 9 pasientene vi har totalt. Det er eksperimentet. Så ser vi på utfallsrommet. Skriv opp det. Utfallsrom. Det er omega. Da har vi på en måte tripletter, eller tretuppel, så kan vi også si. Det består av pasient 1, pasient 2, pasient 3. Det er utfallsrommet. Men der hver pasient da, kan det være der pasientene, det kan være forskjellige pasienter. Og legg merke til en pasient, det kan jo både være kvinne eller mann. Så pasient er jo selvfølgelig fellesbetegnelsen for alle kulene. Så definerer vi begivenheter, sånn som dette. Det vil si at vi ser på begivenheten der alle 3 pasientene er menn, og så kaller vi bare begivenheten Bjørnar, og det er bare noe vi bestemmer oss for. At alle pasientene er kvinner, og så se at vi har 2 enfordeling og 1 tofordeling. Det er de 4 begivenhetene vi ser på. Og så skal vi da ta her nå og regne ut sannsynligheten for sannsynlighet P for P av A. Det er det som er spørsmålet da på neste side. Og da ser dere hvordan vi rigger opp dette her. Vi har først et eksperiment. Vi trekker 3 av 9. Vi har et utfallsrom. Ser dere hvor viktig utfallsrommet er? At det spiller en rolle mer eller mindre hele tiden. Og så definerer vi oss begivenheter som er delmengder av utfallsrommet. En begivenhet er en delmengde av utfallsrommet. Og husk på hva en begivenhet er. Det er det matematiske objektet, en mengde. Og en mengde har altså krøllparenteser foran og bak. Og her ser vi en kvinnelig pasient og en mannlig pasient. Hva er sannsynligheten for å trekke P av A, som er altså 3 menn? Da begynner vi. Og da ser vi her nå at dette her er en urnemodell. Så jeg har faktisk hatt en sånn liten intro før her nå. Uniform til utfallsrom. Utfallsrom. Det er det ene. Og det andre er uavhengige trekk, eller uavhengige pasienter. Og derfor så gjelder urnemodellen. Og da har jeg vel gjort følgende ting før vi faktisk starter. Før vi starter på løsninga. Så har jeg lyst til å bare tegne opp da. For det burde jeg faktisk ha gjort. Og siden de ikke tegner opp her, så kan dere gjerne gjøre det. Og jeg tror det er god plass. Så hvis dere har plass da, nederst på side 53, så kan alle sammen bare ta og tegne av det jeg skriver nå. For det gjør vi da her. Her har vi som sagt god plass. Tegner vi opp der på side 53. Vi har her da
Hvor mange vi har? Jo, vi har N lik 9 pasienter i urna vår, så det 9 kuler. Og det 5 kvinnekuler, og det 4 mannskuler. Og vi skal trekke S lik 3. Ok. Og da ser vi her nå. Og her står det bare, vi skal trekke 3 menn. Betyr rekkefølgen noe da? Om vi har mann 1, 2, 3, 3, 2, 1, eller 3, 1, 2, betyr det noe her? La oss se på spørsmålet. Det står bare vi skal trekke 3 menn. Står det noe om at vi skal ha en spesiell rekkefølge? Nei. Med andre ord, ikke rekkefølge. Med det mener jeg ikke rekkefølge, at rekkefølgen ikke er viktig. Det betyr ingenting. Og så neste spørsmål. Er det med eller uten tilbakelegging? Uten, ja. Det fordi når vi først har trukket en mann, så han ferdig trukket. Og det dette som i særklasse den mest vanlige situasjonen, at vi har uten tilbakelegging. Det veldig sjelden at vi har egentlig situasjon 2, da. Og det i det kurset her, og den mest vanlige situasjonen, faktisk situasjon 3. Så det sånn som vi gjør innen trekking av idrettsarrangement, om det håndball eller fotball eller hva det så legger du ikke kula ned igjen. Det samme med Viking Lotto, tror jeg da, hvis det ikke er noen spesielle spill som ikke vet om, så legger du ikke kula tilbake igjen når den trukket. Ferdig. Done. Med andre ord, det uten tilbakelegging. Hvilken situasjon vi i? Ja. Situasjon 3. Situasjon 3. Og hva da formelen for antall kombinasjoner? Oi, sånn. Antall komb. Hva formelen? Jeg husker det. Skal vi ta og... N over S. Ja. Yes. N over S. Det altså den her. Det vi kaller binomial koeffisienten. Enig? Så da ser vi, før vi startet, så har vi nå sett på, og det var litt dårlig med en oppgave der, jeg faktisk ikke helt fornøyd med at jeg glemte å ha den introen der, men nå gjør vi det live da. Nemlig at først, så må vi si da at vi har uniformt utfallsrom. Altså, det hvor stor sannsynlighet er det å trekke en kvinne nummer 4, for eksempel? Jeg vil ha et tall. Når vi har 9 kuler. Hva så stor sannsynlighet er å trekke kule kvinne nummer 4? 1 over 9. Så det 1 over 9, 1 over 9 på alle sammen. Med andre ord, det uniformt utfallsrom. De uavhengige pasientene, altså de ikke koblet på noen som helst måte, det betyr at kulene har ikke noe tråd mellom seg. Det her, uniformt utfallsrom, betyr jo at kulene er like store. Så hvis vi gjør det da, tenk like store kuler her. Og det andre er at det uavhengig at det ikke er noe tråd mellom kulene noen vil, de ikke koblet. Så den tråden en visualisering av koblingen. Men det det ikke, og derfor så gjelder urnemodellen. Og da tegner vi opp urna, den ser sånn ut, dette situasjonen, og så finner vi ut hvilken av de 4 situasjonene vi i. Jo, vi ikke rekkefølge betyr noen ting. For det ikke det oppgave å spørre, når man spør om bare 3 menn, og de spør ikke noe om spesiell rekkefølge. Det bare 3 menn som viktig for dem, uavhengig av rekkefølge. Og tilbakelegging? Nei. For det første trukket en mann, så får ikke han en ny sjanse. Da en trukket og ferdig med ham. Da legger vi den utenfor. Ok. Det tilsvarer situasjon 3. Hvor mange kombinasjoner har vi da? Hva formelen for kombinasjoner? N over S. N over S, det det som kalles binomialkoeffisienten. Da vi klar for å begynne på spørsmålet? Og den sannsynlighet vi skal finne ut. Hva det som blir svaret til slutt? Hvilket objekt det som kommer her til slutt? Hva det vi skal få her? Skal vi få en matrise? Skal vi få en mengde? Skal vi få et tall? Eller skal vi få noe annet? Skal vi få en vektor? Et tall, ja. Det helt rett. Så oppgaven spør etter et tall.
Det det objektet vi skal komme frem til. Ikke en mengde, ikke en vektor, ikke en matrise, men et tall. Kan du si noe mer om det tallet? Yes. Tall mellom 0 og 1. Så får du noe annet enn det? Det feil. Fordi at det en sannsynlighet vi spør om. Og det en sannsynlighet av en begivenhet. Og en sannsynlighet på en begivenhet like et tall. Så husk på det. Vi kan vite ganske mye allerede. Ok, det her en tellesituasjon. Og hva sammenhengen mellom telling og sannsynlighet? Antall gunstige på antall mulige. Og så tenker vi, hvor mange kategorier har vi her? Jo, vi har MA og vi har KA. Så vi har to kategorier. Så jeg vil si at vi har det her. Antall kom. Kategori 1 gange antall kom. Kategori 2 delt på antall mulige. Enig? Ja, her skrev vi det jo. Jammen med. Ja, hvis du tar feil, her skriver vi noe. Hele greia det jeg sa nå. Da var det her. Bra. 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 Og da ser vi her nå. Jo, men vi jo i situasjon 3, det har vi jo sagt. Så da tar vi noe her. Bare kategori 1. Jo, la oss si at det da menn da, som kategori 1. Hvor mange menn har vi totalt? 4. Så vi har totalt 4 menn. Og vi skal trekke 3. Hvor mange menn skal vi trekke av de 3? Hvor mange menn skal vi trekke? 3. Alle 3. Så av 4 som totalt ned i hjørnet, skal vi trekke alle 3. 3 menn, for vi skal ha 3 trekk, og alle 3 skal være menn. Og det 4 menn totalt i kula. Gange. Så da har vi funnet den karen her. Det menn. Da vi ferdig med N. Kategori 2 var kvinner. Antall kombinasjoner vi kan finne kvinner på. Ok? Vi har 5 kvinner. Og hvor mange kvinner skal vi trekke? Av de 3? 0. Så av 5 kvinner totalt i hjørnet, så skal vi trekke 0. Og så ser vi på totalen. Hvor mange totalt er det her? Det er totalen av pasienter. Kvinner eller menn? Vi har 9 pasienter totalt. Og vi skal trekke 3. Hvilken test var det jeg sa at vi skulle gjøre i slike situasjoner? Fire pluss 5 blir 9. Bra, det stemmer. Det var test 1. Test 2, 3 pluss 0 blir 3. Herlig. Det er det ene. Så en annen ting. Er det øverste større enn det nederste? Ja. Er det øverste større enn det nederste? Ja. Øverste større enn det nederste? Ja. Ser bra ut. Vi trenger ikke å putte det her i en kalkulator hvis vi ikke vil, for akkurat denne greier vi å ta i hodet. Og den der blir 4. Fem, null, er dere som husker hva det var? 1, ja. Så den der er 1. Altså, hvis vi har 5 kvinner, vi skal trekke 0 av dem, er det bare en måte å gjøre det på. Og det må bli 1, for det kan ikke bli 0, for da har vi ganget med 0 her, og da får vi sannsynligheten 0. Så det skjønner vi måtte ha vært feil. Og 9-3, den må vi bruke kalkus på. Så skal jeg vise dere hvordan vi bruker kalkusen etterpå det her, for det er en egen knapp for det. Eller i hvert fall egen menystyring for det. 84. Og da ser vi her at svaret blir 0,048. Hva betyr det da? Så er det 2 strek her nå.
Sannsynligheten, det ble et tal mellom 0 og 1, ser bra ut. Og dette her er 4,8%, altså under 5%. Oi, skål! Så sannsynlighetene for å trekke tre menn er under 5%. Det er som er. Skal vi se litt til her nå. B, hva det var for noe? Jo, B, nei, skal vi se. B, det var her. B var å trekke at alle tre var kvinner. Det var situasjonen B. Skal vi se litt på dem. Da gjør vi akkurat det samme. Akkurat her nå. Men hvis vi sier B her, så blir det sånn. Dette blir det samme. Men hva blir forskjell her da? Da har vi fortsatt fire menn. Men hvor mange menn skal vi trekke hvis alle skal være kvinner? Null. Så da blir det null. Og hva blir den nulleren der? Tre. Tre. Og den der da? Uendret, eller blir den endret? Uendret. Og da ser vi, da setter vi inn det her nå. Og da ser vi testen vår igjen. 4 pluss 5 er fortsatt 9. 0 pluss 3 er fortsatt 3. Og svaret blir da, her nå. Her nå så blir det da 11%. Så det blir større sannsynlighet for at vi tar 3 kvinner på rappen enn 5 menn på rappen. Hvorfor? Hvorfor er det større sannsynlighet for at vi har 3 kvinner på rappen i stedet for 5 menn på rappen? Hvorfor? Ja, for det er flest kvinner nedi her, for det at det er 5 kvinner og 4 menn, så det er størst sannsynlighet for å trekke en kvinne. Det er rett. Da tar vi neste. Kategorien med, ja, så tar vi, hva C var for noe? Er dere husker det? Ja, så la meg ta det som C, ja, her nå. C, og det er altså 2K, 1M. Ok, da tar vi at sannsynlig for å trekke 2 kvinner, 1 mann. Og det blir sånn som dette. Av de 4 mennene, så skal vi nå trekke da 1 mann. Og vi skal trekke 2 kvinner. Jo, men av de 5 kvinnene, så skal vi trekke 2. Og den der da, blir den endret? Nei. Og da får vi dette her nå, i dette tilfellet. Jeg har lyst til å bare skrive det opp. Så får vi det som står der, at den der blir 4. Den der blir 10. Og den nederste der blir 84, sånn som før. Og så setter vi inn det og får 0,476. Og så er det nesten 50% sannsynlighet for at vi får dette. Siste. Hva tar var for noe? Det var omvendt det, tror jeg. Jeg tror det var David. Var det ikke det? David, det var 1K2M, var det ikke det? 1K2M. Tror dere det der blir mindre eller mer enn det tallet der? Tror dere at det blir mindre eller mer enn det tallet der? Jeg tror det blir mindre. Fordi at det å trekke 2 menn når det er færrest menn i urna, så tror jeg det blir et mindre tall. Men la oss sjekke. Vi skal nå ta menn. Vi har 4 menn, og vi skal trekke bare 2 menn, så denne blir 2. Dette er kvinner, vi har 5 kvinner. Dette er kvinnekategorien 5. Vi skal bare trekke 1 kvinne. Så dette blir da 1. Den der da, uendret. Og når vi setter inn her, så får vi 4,2. Det blir 6, det kan vi bruke kalkulator på. Igjen, jeg skal vise dere etterpå. 6. 5,1, den tar dere i hodet. 5,1 er, det er 5. Og så den der er fortsatt 84. Og så setter vi inn her og regner ut og får 35%. 35,7.
Legg merke til en ting. Nå har vi mer enn ett trekk. Og når vi har mer enn ett trekk, da ser dere at formene er forskjellige. Da må vi være helt strikt på om vi er i situasjon 1, 2, 3 eller 4. For da blir de forskjellige. Men det vi så her nå, nå er jeg tilbake på vedlegget. Hvis det formelen gjelder for S lik 0 eller større. For vi kan ta 0 trekk, lov, men det går ikke an å trekke minus 3 kuler. Og da ser vi at S lik 0, ingen valgte element. S lik 1. Da er alle situasjonene de samme, og det er det øving 1 går ut på i oppgave 1 og 2. Og i oppgave 1 så gjør vi akkurat det der, viser vi at situasjonene i den her, det er nettopp det vi viser i denne oppgaven her. Vi skal regne på det og se på et eksempel der vi ser at hvis vi bare har ett trekksituasjon, så spiller det ingen rolle om vi bruker den ene eller andre formelen, for da er faktisk alle fire formlene sammenfallende. Jeg skal si litt om det. Når jeg har en intro på neste time, så skal jeg si litt mer om øvinger og sånne ting. Og litt mer om binomialkoeffisienten i starten av tredje timen skal jeg gjøre da. Og da ser vi her nå at når situasjonen enige, så er de lik. Men når vi er slik 2 eller mer, da må vi være forsiktig, for da må vi skille mellom forskjellige situasjoner. Og det er akkurat det vi har her. Og da må vi være forsiktig med hvor mange kategorier vi har. For da har vi kategori 1 og kategori 2. Vi har kvinner, vi har menn. Og du ser at nå blir den der en 6-er, og den der en 5-er. Da ser du at begge to blir viktige. Så det å da splitte opp i to kategorier, for vi har pasientene kan deles i to kategorier, kvinner og menn. Og det er grunnen til at vi gjør det sånn. Og en annen ting er, vi må også bestemme hvordan situasjonen det er, for det er at antall kombinasjoner, hvordan formel skal vi bruke da? Jo, det er annerledes hvordan situasjonen det er. Kvart over to, så kommer jeg til neste time, så kommer jeg til å ha en intro og si litt om øving 1. Pause.